拳を落とし台。Ikke bare trent masse, men har også gjort kjempegode resultater rundt om i, ikke bare på Stord, ikke bare i Sandnes, men på hele Østlandet. Og hun har slåss med, eller har kjempet med både de som yngre seg og de som eldre seg. Og derfor så hadde vi noe som sagt årets idrettsutøver, noe som Sparebanken Vest, der jeg kommer fra. Og Bladet Sunnhordland hadde en kåring i jul, og da ble det mange som fikk stemme. Men det var altså Alexander som fikk mest stemme av alle. Og det har aldri vært gitt så mye stemme som ble denne gangen. Og Alexander, det er fantastisk kjekt at det var du som ble vinneren. Og da når du vinner, så gjør det vanvittig mye inspirasjon til alle de som sitter mot deg. Men det gjør også inspirasjon til de som sitter i andre idretter. Så viser at det går an til å skole på Daniela og trene mye. For når det da kommer noe. Og da ser det flott med Alexander, det er ikke bare at hun... Hun er flink til å spille fotball og på judo, men hun er flink til å gjøre lekser. Så hun prioriterer planlegger når hun skal gjøre alle disse tingene. Og hun gjør det, da blir dere god. Så da tror jeg dere må ta med dere. Så her, Alexander, hvis du kjører fra meg nå, så skal du få pakken. Den er et fat, og så inn i her en liten tropp luft. Så skal du fylle på reisekassen din når du skal ut og reise. Sånn? Vær så god, Alexander. Hva står det der? Det står Alexandra med X. Ja.